was nicht sehen. Blog was? Det er jul! Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og det er Vlogmas! I dagens video så skal vi la oss inspirere av Sugar Rush igjen, og vi skal bake, lage litt kake. Altså, jeg vet ikke helt enda. Hvem vet hva som kommer til å skje? Vi hadde jo en lignende video i fjor som vi kan linke infoboksen under. Vi har også hatt et par stykker vel i løpet av året, som vi også kan linke infoboksen under. For å forklare, la oss kalle det reglene, så er det jo det. Det er tre runder. Jeg og Pia vinner alltid. Fordi vi er det meste som er med. Utrolig nok. Men det er tre runder. Første runden er cupcakes eller muffins. Runde nummer to kaller vi for konfekt og smådesserter. På Netflix-serien så kaller de det for confections. Det går jo ikke bare på konfekt, så vi liksom... Nei, men jeg tror det er så å si det vi har oversatt det til. Og runde nummer tre er kake. Det er der vi slår på stortromma. Prøver i hvert fall. Så godt vi kan. Det vi har gjort i år, som vi også gjorde i fjor, er at vi har sendt ut på Instagram og spurt om forskjellige juleting som kan være fine temaer til hver runde, for hver runde skal ha et eget tema. De ligger nå i en bolle. Så vi skal trekke hva de forskjellige rundene skal handle om. Kan jeg trekke først? Ja. Runde nummer 1, cupcakes, skal ha tema. Pepperkakeperson. Nice. Så er det runde nummer 2, som er konfekt og smådesserter. Og der er tema julekalender. Ha! Åh, hva om vi... I have ideas. Ok. Og så er det da runde nummer 3, som er kake. Der skal vi ha... juletrepynt! Åh, hjelp oss! Ok. Igjen, I have ideas! Ja, jeg også. Så gøy! Jeg likte de tre kategoriene her. Cupcakesen, så har jeg veldig lyst til å lage en cupcake, men prøve å se om man kan få... Jeg vet ikke hvordan man gjør det, men hvis man deler cupcaken i to, da ser en sånn pepperkakeperson inni, liksom, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, og så skal du få til det, mener du? Jeg vet ikke. Og så kan man lage små pepperkakefigurer til å putte opp på, kanskje. Ja, og til julekalenderen, det skal være konfekt og smådesserter. Lage et eller annet sånn små, 24 små firkanter, for eksempel. Eller 24 små pakker, eller et eller annet sånn. Og så juletrepynt, så synes jeg vi skal lage en kake som ser ut som et juletre. Og så lage ordentlig fin julepynt til å putte kake med. For det jeg tenkte er, hvis vi hadde klart å få en juletre, eller laget et juletre i høyden, nå begynner hun igjen da. Eventuelt. Det er et juletre som står, så du kan henge på juletrepynten. Ja, litt sånn som du gjør med når du lager pepperkaketre, ikke sant? Så kan du lage stjerner, og så plasserer du dem litt sånn oppå hverandre, ikke sant? Ja. Hvis vi hadde fått det med kake, og så kunne vi lage cake pops, for eksempel. Vi kunne lage, altså at all pynten er også spiselig. Det er fint, vi har begynt tidlig, folkens, for dette kommer til å ta tid. Nå skal vi gå litt mer i tenkeboksen og planlegge dette litt bedre. Og før dere vet ordet av det, så er vi tilbake med cupcake-runden. Vi er her klare for runde 1. Vi har blitt enige med oss selv og hverandre hva vi skal lage. Vi skal lage pepperkake-cupcakes. Siden temaet vi trakk var pepperkakeperson, så er det kanskje ingen som blir sjokkert over at vi har valgt å lage pepperkake-cupcakes. Vi har laget en veldig fin pepperkake-deig her. Den er altså veldig svær. Ja, en god del å fryse ned, for vi trenger ikke så mange. Vi skal lage små... Denne ser ikke dere. Ser dere nå? Hold den bak, som hvis du holder den opp foran skapene dine. Der, kanskje. Og så skal vi også ha noen pepperkaker som vi kan smuldre opp og putte i... muffinsrøra, for å lage en smak av pepperkaker. Yep. Så det første vi må gjøre nå er egentlig bare å få skjevlet ut en liten del av den pepperkakedeien her, og lage litt pepperkake med den. Vi strør litt mel på bordet, eller benken. I oppskriften så stod det at vi skulle ha 3 millimeter tjukke pepperkaker. Altså, vi kan lage pepperkakedei. Den ble fin. Vi har tenkt at vi kommer til å trenge 10 pepperkaker til pynt, og 10 pepperkaker til, jeg tok litt av huene, men det går fint, og 10 pepperkaker til å ha i røra. Så har jeg et stekebrett ved siden av meg her, som jeg bare legger dem over på.
ikke for nærme. Vi håper at vi skal få plass til alle 20 på ett brett da. Da vi tilbake igjen, og vi skal lage selve pepperkakerøra. Pepperkakene våre er ferdig. Jeg har valgt ut de 10 som så verst ut, som følger Pia. What? Jeg har ikke sagt noen ting om at de så verst ut. Nei, eller du sa, men du sa det at vi måtte ha de 10 fineste til pynten. Men jeg synes jo det sier seg selv. Så Guru skal nå knuse dem først. Men er det best med fint pulver, eller bør vi ha litt biter? Jeg synes det best med fint pulver. Da tar vi... Og nå skal vi lage muffinsen. Da bruker vi samme grunnoppskriften som vi gjør hver gang, har jeg på følelsen av. Så da begynner vi med egga først. Jeg husker ikke om det er sånn her vi gjorde forrige, men vi begynner med egga først denne gangen i alle fall. Og så kan du helle opp i sukkeret. 2 egg, 100 gram sukker. Piske, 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 piske. Til de er godt å blande. Så heller Guru opp i 100 gram smør. Vi hadde ferdig flytende, men du kan jo bare smelte smør også. Jeg fortsetter å røre, og så heller vi opp i 100 gram mel. Så skal vi ha 1 teskje bakepulver. Det er min tur til å røre da. Ja, vi får dele på det, synes jeg. Og 1 teskje vaniljesukker. Og til slutt, pepperkakesmulene. Men ikke helt alt. Jeg tok ikke alt. Hvorfor skal vi ikke ta alt? Jo, jo, kjør på da. Vi har jo ikke akkurat målt opp det noe mer enn at det er 10 av pepperkakene vi lagde, men... Man tar jo så mye pepperkaker som man vil. Jeg tenker at det kanskje var en halv kopp med smuler. Ja. Da skal vi få dette her i pepperkakeformer og inn i ovnen. Jeg tror det pleier å ta 10-12 minutter på 200 grader. Vi må også ha en frosting. Der velger du helt selv hvilken frosting du har lyst til å ha. Melis, eller du har, hva heter, buttercream. Buttercream, du har annen ting. Lag det du har lyst til, og så kommer vi tilbake når vi skal sette sammen og pynte pepperkakemuffinsen. Noe vi ikke har gjort de andre gangene vi har tatt sugarage, er å smake på cupcakeen, men det er også fordi vi har aldri tilsatt noe smak, tror jeg. Jo, ikke spør... Nei. Men ikke så viktig som denne, holdt jeg på. Nei, så vi tenkte nå at nå smaker vi på litt av en av muffinsen, bare for å sjekke om vi synes det er nok for mye pepperkakesmak. Det var akkurat passet, egentlig. Får jeg lov til å si at det var perfekt? Mhm. Smake pepperkakene. Det som er, så fort vi tar på frosting nå, så kommer frostingen til å overdøve alt. Det kan hende. Kanskje man burde hatt litt mer, men vi må smake når vi har tatt på frosting også, tror jeg. Mhm. Var god da. Det funket! Nå skal vi gjøre det på denne måten. Vi tar på frosting. Ganske mye frosting. Og så tar vi en pepperkake, og så setter vi den opp på toppen. Åh, cutie! Da smaker vi. Dette kommer til å bli klin og sølt, Guru! Smaker ikke mye av pepperkaka lenger. Nei, men jeg har jo pepperkaka her da. Så enten gå for en litt mildere frosting. Vi har laget en av kremost, melis, vaniljesukker og litt smør. Husker du den marengsfrostingen som jeg pleier å lage? Ja, for den smaker ikke så mye. Den er ikke så søt og så sterk i smaken. Hvis vi finner en video der vi har brukt den, så kan vi linke den i infoboksen under. Pepperkakesmaken forsvant. Selvfølgelig, du trenger ikke å ta så mye frosting på heller. Bortsett fra det, så var det veldig godt, altså. Jeg likte også da muffinsen uten frostingen når du fikk pepperkakesmaken, for jeg synes jo at det klarte ganske bra i muffinsen alene. Hvem blir overrasket nå over at Norway Twins gikk videre til runde 2? Ses vi. Veldig snart. Vi har kommet til runde 2 smådesserter, og vi skal lage fudge. Vi har laget det tidligere på kanalen, men vi skal lage det igjen, fordi vi har en litt annerledes idé. Tema for denne runden er jo adventskalender eller julekalender, men først så må vi jo lage fudgen. Da trenger du 100 gram sukker. Vi har satt kjelen rett på vekta, for alt skal i kjelen på en gang, så vi bare måler rett oppi der. 99 er med deg. Der. Så skal vi ha 150 gram smør. Da hvis vi nuller ut, eller vi trenger ikke å nulle ut igjen, det er jo bare å plusse på 150. Vi er ikke verre enn at vi klarer å leve i. Nei. I hvert fall på en god dag. Så da skal vi opp i 250, med andre ord. Ja. Vi klarer det å plusse på, men vi må bare spørre om det... Vi må forsikre oss om at det er riktig allikevel. Så skal vi ha 1 boks kondensert melk. Dette er søta versjonen. Eller den søte versjonen. Som det også heter, søt kondensert melk. Vi skal også ha
frøa fra en vaniljestang, så den må jeg kutte opp og skrape ut. Da skjærer du bare vaniljestangen ned langs midten, og så skraper du ut med baksiden av kniven. Det som vi gjør i hvert fall, det den letteste måten. Nå skal det over på ovnen og kokes opp mens man rører hele tiden, sånn at det ikke brenner seg. Det skal bli 112 grader, så vi bruker et steketermometer til å følge med. Og så kommer vi tilbake når den er klar. Vi er klare. Vi har delt fudge-røra i to, så å si like deler. Og nå skal vi farge den. Guro skal farge sin rød, jeg skal farge min grønn. Vi bruker icing color fra Sarah's Bakery, som vi har kjøpt på normal. Jeg vet ikke hvor mye vi trenger, da. Det kom ikke noen ting her, så det var jo greit. Der kommer det. Jeg tar en dert først. En dert, ok. The technical term. Jeg tror en dert holder. Ja, herregud, det har jo så bra farge på det, da. En dert holdt lenge. Se her jo! Så utrolig gøy! Altså, det her er jo som vi har lett etter, som faktisk gir den fargen de sier at de skal gi. Fargen på røra duser ikke ut fargen, på en måte. Nei. Så det her ble jo ordentlig rødt og grønt. Se her da! Den var varm å holde på. Og jeg tror vi kunne tatt mye mindre. Ja, jeg også tror ikke vi hadde nødvendigvis trengt så mye. Vi har hvertfall brett her, så vi har lagt ned litt bakepapir, så nå skal vi bare få spredd røra utover. Vi må ha 12 biter av hver, så vi må passe på at vi i hvert fall får stor nok bit til at vi føler at vi får nok til det. Men vi trenger ikke nødvendigvis de største bitene. Dette så jeg på om at skulle gå litt lettere enn det det gjorde. Men vi prøver å lage en firkant da. Ja. Men kanskje ikke for tynn heller egentlig. Nei, det er liksom det da. Kan vi se om jeg får vise dere? Der har jeg min. Jeg tror vi fikk laget en ganske grei liten følelse. Hold på papiret! For her er min. Så nå må de inn i kjøleskapet, og så kommer vi tilbake en annen dag og avslutter denne runden. Vi har skjært opp fudgen i, la oss kalle det, cirka like store biter, både de røde og de grønne. Den røde fikk, la oss være ærlig, helt feil konsistens. Den ble veldig tørr, mens den grønne ble sånn som den skal være. Så jeg er ikke helt sikker på hva som skjedde med den røde. Men vi har også innsett det at vi har brukt all for mye av denne fargen. Det er jo sånn farge som det skal veldig lite til, så jeg tror kanskje det er det at min øre har reagert mer på konditorfargen enn det Pia har. Spør meg ikke hvordan, for det er helt samme greia, men greit nok. Jeg har skrevet annethvert tall på de røde, så nå skal jeg gå over og skrive på de grønne også. Vi skriver bare med sånn pynteglasur. De fudgene her skal vi servere i jula, i hvert fall partallet av dem. Det var veldig synd at de røde ikke funket, sånn er det bare innimellom. Men vi bare serverte de grønne til dommerne, så vi kom videre. Så da er det på tide med siste runde, som er kakerunden, og hjelp. Vi har kommet til tredje og siste runde. Dette er kakedelen, og temaet vi trakk var jo juletrepynt. Det vi har gjort nå er at vi har brukt en sånn 1-2-3-eske. Det hadde ikke vært lov hvis vi hadde vært med i Sugar Rush. Vi har skrevet innom at vi har tatt noen snarveier, for jeg har hatt sykt barn nå 90% av desember hittil. Sånn at det har på en måte blitt veldig liten tid til filming og sånn. Kanskje mye mindre enn det vi trodde vi skulle ha da. Ja, så vi lagde den bare utifra hvordan det er på esken. Det ble to kaker i den størrelsen her. Vi har nå smuldret opp en kake. Vi tror ikke vi trenger noe mer, men vi ser den litt. Og så skal vi tilsette litt kremost. For det vi har tenkt er at vi skal lage en litt stor cake pop for å lage en juletrekule. For temaet for runden er jo juletrepynt. Jeg tror vi trenger mer kremost enn det her, eller? Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje også vi må bruke hendene. Jeg tror også vi trenger mye mer kremost enn det her. Vi må få kaka til å i hvert fall sitte sammen, sånn at vi kan forme den til en kule. Altså, jeg tror det begynner å nærme seg, men jeg tror også at jeg skal bruke hendene, altså. Det er nok ikke så langt unna det her, skjønner du. Vi er også klare at kanskje ikke det er med kremos man pleier å lage cake pops, men vi skal ha frosting utenpå, så derfor så fant vi ut det at vi... Pluss at vi kan ikke kalle det en cake pop, for en cake pop er mye mindre, men vi måtte jo få den til å sitte sammen. Ja, men begynner ikke det her å ligne noe, da? Jo. Akkurat nå så ser det ut som en brun brokkol, nei, blomkål. Men der har vi faktisk kaka. Vi kunne brukt andre kaka også, og så fått den enda større, men vi trenger ikke så stor kake. Da må vi lage frostingen, da. Ja, jeg setter den i kjøleskap så lenge. Det kan være lurt. Vi skal lage frosting, den får vi fra konditorhuset.no. Den heter ostekremfrosting. Så jeg tenker at det er helt fint. Høres ikke verst ut. Pisk smør i en stor bolle til det har en kremete konsistens.
Og det er 150 gram smør. Det her tar nok litt tid, så vi får jobbe med det. Tilsett kremosten i smøret og pisk det til det er blandet sammen. Ok, da gjør vi det. Hvor mye kremost var det, sa vi? 450 gram. Tilsett melisen og pisk på lav hastighet til melisen er blandet inn. Bytt sør til høy hastighet og pisk i 2 minutter. Ja, det her kommer du til å fly vegge mellom. Ja, det er derfor du skal ha lavt da. Ellers hadde du sagt puff. Vi skal farge frostingen rød, så vi har jo denne som vi har kjøpt på normal, som vi brukte i runde 2, var det vel? Vi skal prøve å bruke litt mindre den gangen her, så vi har tatt frem en spisepinne, og så dupper jeg den i lokket. Så vi får prøve nå da. Ja. Så ser vi om det holder. Vi må nok ha litt mer, så jeg har snudd spisepinnen til andre enden, og så tar vi litt til, og så sjekker vi om det holder. Nå har vi fått en ordentlig fin babyrosa. Men det er ikke det vi skal ha, så vi får ta en dupp til. Jeg tror vi fortsatt er litt på rosa siden, så vi tar en dupp til. Jeg synes den fortsatt er ganske rosa. Ja. Den er ikke helt rød-rød, men nå skal vi pynte kaka. Nå skal vi froste kaka. Guro får i oppgave om å gjøre dette så glatt som mulig. Vi kommer til å ha veldig mye mer. Jo da, men jeg har jo en kake til som du kan ta med deg hjem. Sant. Så kan du og Petter kose deg med den i kveld når dere skal være barnefri. Så kan Guro jobbe litt med dette. Ja. Og så kan jeg ta et bilde. Eller så kan jeg blogge det. For det er i hvert fall viktig at ingenting av det brune syns igjennom. Mm. Jeg har jo fått den relativt rund. Hvis vi får ordnet den delen her nå, så tror jeg faktisk det er greit, altså. Tror nok vi skulle farge den enda litt rødere, men det går. Da har vi julekula ferdig. Vi har lyst til å pynte den litt, så vi har sånn pynteglasur her. Og jeg har dekorskrift-tube. At vi kunne lage litt snøfnugg med den hvite. Altså, er dette runden vi hadde gått ut på? Ja. Ja, det er jo siste runden og finalen, da, så vi kan ikke klage for mye på å gå ut siste runden. Nå skal alle hjem. Så jeg tror du skal svime av, du jobber så hardt bak ved siden av deg, eller du rister. Ja. Og så kanskje etter det her. Mm-hmm. Jeg tror vi skal si oss fornøyde med pynten, altså. Jeg tror ikke vi kan forlange noe mer enn det her, altså, men jeg synes, altså, ok, jeg ser hva du mente med renningen her, da, så vi tar den, hvor har blitt resten av den, gøy? Igjen, siden ikke vi konkurrerer mot noen da, så tror jeg Norway Twins går av med seieren. Woohoo! Noen ganger så bare lønner det seg å ikke konkurrere mot noen, for da får du førsteplassen. Men det er veldig gøy å ha disse Sugar Rush-inspirerte Vlogmas-videoene, fordi vi får testet litt forskjellige ting da, vet du. Tusen takk til alle sammen som bidro med temaene som vi trakk av. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake i morgen for en ny Vlogmas og Vlogmas-video, og så snakkes vi. Ha det!